Fremskrittspartiet vil fjerne eiendomsskatten i alle Norges kommuner. Jeg har selv, når jeg var ordfører, vært med å fjerne eiendomsskatten i Austevoll kommune, og jeg synes at alle kommuner i Norge skal få lov å klare seg uten dette dopet som eiendomsskatt er i kommunekassen. Og så trenger heller ikke kommunene disse inntektene. Ifølge faktisk.no så hadde kommunene det aller beste resultatet i dette årtusen i fjor, takket være en solid kommuneøkonomi fra dette stortingsflertallet. Og da trenger man ikke å sende en ekstra rekning til innbyggerne som eiendomsskatten er. Han er i tillegg veldig urettferdig. Han rammer minstepensjonister med store hus som skal betale eiendomsskatt av minstepensjonen. Han rammer småbarnsfamilier som må velge mellom eiendomsskatt eller barnehagerekning. Og eiendomsskatten er en uting som vi i Fremskrittspartiet ønsker at alle kommuner i Norge skal klare seg uten, og at innbyggerne skal slippe å få rekningen for at kommunene ikke effektiviserer. Derfor går vi nå til valg på å fjerne eiendomsskatten i hele Norge.